Jeg har kontroll. Du har kontroll, ja? Jeg har kontroll. Det er bra. I dag har jeg det, ut og lenge. Ingenting er bedre enn det gjort her. Nå tror jeg Otter nede gjør en feil, og så er egentlig på feil siden av fjellet. Han er jo ganske bestemt på kartet hele tiden. Og... ja, jeg vet ikke kartkunnskapene hans, om de er så gode, så jeg er sikker på om jeg er feil nå. Og hvis de ikke gjør det, så skal jeg nesten spise hva som helst i kvelden. Men nå tror jeg meg er feil. Linde Snes gjenger til høyre og forsvinner rundt en liten fjellnabbe, og vi fortsetter til venstre her. Og på kartet, når jeg så på kartet før Otanero overtok, så så jeg at vi skulle opp på et fjellplateau om ikke så veldig mange kilometer. Og nå gjenger vi flatt, og det er ingen fjellplateau vi kommer til å komme opp på foran oss nå. Så nå skjønner jeg at det bærer feil av sted.